er ikke en trøst. Hjertelig velkommen til dere der hjemme. I USA rydder de fortsatt opp etter tornadoen Katrina, og her i Norge har FRP-ledelsen hendene fulle med å rydde opp etter en annen kvinnelig tornado, Eli Hagen, som traff Norge med full kraft denne uka. Eli Hagen har altså kommet med bok, og det har skapt sjokkbølger i området rundt Stortinget og Akersgata. Hun beskriver Høyre-leder Erna Solberg som en ufiks grå mus. Ja, mange synes jo dette er en støtende sammenligning, ikke minst husmusenes interesseorganisasjon Vi i Villa. De uttaler følgende. Vi finner oss faen ikke i å bli sammenlignet med Erna Solberg. Ok, det er kanskje noen av oss som ligner litt på henne, men å skjære alle over en kam på denne måten er helt på trynet. Ja, jeg skulle selvfølgelig gjerne ha klin til med litt flere vitser om Eli Hagen, men hun kommer faktisk som gjest senere i sendingen, så jeg må prøve å holde meg til da. Kong Harald er jo ofte på reisefot, og stort sett så er han en verdig og god representant for Norge, men av og til så hender det at det glipper litt for han. Det skjedde dessverre da han var i London denne uka. Harald ble så begeistret for morgenkåpen han fikk utdelt på hotellet at han rett og slett ikke klarte å ta den av seg da han skulle gå ut på gata. Vi skal utenriks. Her om dagen tok Kofi Annan seg et avbrekk fra den hektiske hverdagen som generalsekretær i FN, og la turen innom et stand-up-show i Los Angeles for å se en av de folkekjære komikerne fra Seinfeld. Det endte slik. Ja. Det er ikke lett å bekjempe rasisme når de svarte ikke tåler en spøk engang. Lars Lillo Stenberg og kona Andrine Sæther fikk denne uken medhold i rettssaken mot Se og Hør. De mener ukebladet ødela bryllupet deres. Se og Hør trykte bilder som ble tatt under parets utendørsbryllup på en holme på Tjøme, mot parets uttrykte ønske. Og det bildet fra festen som paret reagerte sterkest på er dette. Den siste tiden har Dagbladet satt fokus på karrierekvinner. En ny undersøkelse viser ifølge Dagbladet at kvinner med karriere er lykkeligere enn andre kvinner, og jammen har ikke avisen en gladsak om en lykkelig karrierekvinne på samme forside. Jeg solgte sex i 50 år. Ja, det er flott levert. Jakten på den mystiske lommemannen har pågått i hele høst. Nylig meldte Adresseavisen at lommemannen var sett i en svømmehall i Trøndelag. Hvis man skal stole på Adresseavisen i denne saken, så burde en arrestasjon være like rundt hjørnet. Denne uken ble den prestisjetunge Emmy-prisen delt ut i New York, og i år var den norske skuespilleren Kåre Conradi nominert. Jeg er ikke helt sikker på hva han var nominert for, men jeg regner med at det var i kategorien beste MMS-bilde av egen penis. Veronica Orderud skaper dårlig stemning igjen. Det vakte nemlig sterke reaksjoner da den drapsdømte dama var gjest i radioprogrammet P3 Mina i forrige uke og kom med følgende utsang. Lytt til P3, ellers dreper jeg deg. Ja, veldig moro. Allerede dagen etter angret Veronica på P3-stuntet, og advokaten henne sa at hun ser i ettertid at det ble veldig dumt. Men hun sa ikke noe om at hun angret på stuntet på Sørumsand. På fredag røk Tone Damli Åberge ut av Skal vi danse. Tone-fansen er forbanna fordi det virker som dommerne trakk henne for ting hun har gjort utenfor dansegulvet. Trond Har sa nemlig at Tone skræva for mye. Nei, det er dårlig gjort. Hun kan jo være god til å danse for det. Den siste uken har Dagbladet hatt en artikkelserie der de prøver å slå hull på myten om stressede karrierekvinner som sitter naglet fast i tidsklemma. Avisen hevder at kvinner med karriere er lykkeligere, mer selvsikre, i bedre form og slankere enn oss andre. Vi har fått besøk av Norges karrierekvinne nummer 1. Velkommen, Ellen Arnstad. Ja. Så det har blitt moro nå plutselig å være karrierekvinne. Ja, du vet, vi jenter, vi ljuger bare om shopping, så... Det er vel sikkert sant, da, det alle disse jentene har sagt i Dagbladet. Ja, så du tror det? Ja. Ja. Det er jo bra at man har det fint, da. Veldig fint at vi har det fint. Ja, klart det. Men Dagbladet hevder altså at karrierekvinner er lykkeligere og har mer selvtillit. Men på tirsdag så fikk vi vite hvorfor da kom dette oppslaget. Ja. Karrierekvinner drikker som menn, og da selvsagt får man selvtillit og alle de andre egenskapene... På grunn av det, er du sånn som setter deg ned med en kasse rødvin og en god bok etter en hard arbeidsdag, eller? Så nippet i en kasse rødvin innimellom. Ja, ja.
Nej, jag tror inte vi apropå det tempo vi må ha vet du, så må vi dricka mycket vatten. Det är väldigt fint. Vatten har jag lärt. Det driver också karriärdamen med för det har vi läst att vi ska dricka 1 liter om dagen eller 2 liter om dagen eller något sånt. Ja, men har du intryck att det är ett förhållandevis högt alkoholkonsum bland karriärkvinnor eller något annat? Att de sitter liksom sån samman och dricker titt ofta. Du dricker så mycket I jobbsammanhang och sånt. Nej, jag tror inte det. Jag tror inte det. Men Ellen, det noe jeg må ta opp med deg, for da jeg gikk for å kjøpe Dagbladet på lørdag, så fikk jeg skikkelig sjokk, må jeg si, for jeg fikk denne kaldusjen midt I fleisen. Et stort bilde av deg som river I stykker et foto av mitt alter ego Tårnfrid. Ødela sveisen din. Ja, jeg ble veldig lei meg. Det var kanskje litt godt for meg, litt sånn vondt for deg da. Ja, men har du noe imot meg liksom? Jeg... Nei, ja. Tårnfrid har jo vært en god venninne I veldig mange år, men... Ja. Kanskje jeg skal si det sånn at hun og jeg, vi er litt på kant, hun og jeg nå. Ja. Men du sier jo, Ellen, at Tårnfrid kan ha skremt kvinner fra å ta lederjobber. Ikke det litt drøyt? Det skremte ikke meg, da. Nei. Men jeg tror nok kanskje at Tårnfrid på... Altså, det kvinner redde for jo nettopp kompromiss I forhold til familie og barn. Mm. Og det kan vi vel si at Tårnfrid har gjort. Det har vært et par kompromisser der. Du mener altså at det at jeg trakk kvinneklær på slutten av 90-tallet har gjort at en del kvinner ikke tør å ta lederansvar, men det kanskje like greit at det ikke ble sjef for deg, eller? Hvis vi ikke skal mer til for å skremme dem? Det som litt synd at på de 7 årene hvor Tårnfrid har herjet rundt, så har det ikke skjedd så veldig mye når det gjelder antall toppledere, altså kvinner I topplederstillinger. Nei, så på et eller annet vis så skal du dra bra damer I næringslivet på toppen I dag, så må familieliv og jobb kunne kombineres. Så der har vi ikke helt fått det til enda I AS Nei, Norge. Der har jo dere mye å lære av oss menn. Det ikke det? Her var jeg gå på jobben da. Ja. Men vi kan jo ta et lite gjensyn med Tårnfrid. Se hvordan jeg tar meg ut I dameklær, for å si det sånn. Å være mor vel noe av det mest brutale en kvinne kan utsette seg for I dag. Og å være kvinnelig toppleder, det jo ikke så veldig mye mindre brutalt da. Men å kombinere morsrollen med en topplederstilling I næringslivet, det vil jeg si, det et sant helvete. Men der ligger jo mye av skjermen nå da. Barn jo utrolig viltre da. De kryper jo inn I kloakkrør, og de klatrer I høyspentmaster, og de kaster seg foran biler og sånne ting. Så det jo veldig viktig for meg som mor å sette grenser. Men barn må jo få utfolde seg også. Det jo alle forskerne enige om. Så Johannes Merovingus, han får jo lov å kaste ball av og til, da. Og så har han jo fått sykkel, da. Ja, nei, jeg kan høre det, vet du. Ja, nei, jeg har ingenting, jeg. Ja, men da sier vi I morgen, da. Den god, du. Ja. Absolutt, like måte. Hei. Ja. Kjente du deg igjen dette her? Det mye verre I virkeligheten, vet du. Så dette barnmat. Det. Ja, det verre I virkeligheten, ja. Mye verre, ja. Kan fortelle om en vanlig dag, en arbeidsdag for deg. For hva skjer du står opp om morgenen? Og... En vanlig dag en vanlig dag, som veldig mange andre kvinner vil kjenne seg igjen I. Med barna på morgenen, og så man på jobben, og så det litt barn igjen på ettermiddagen, og så det kanskje litt trening, og så det kanskje litt jobb igjen. Ja. Det såpass... Høres kjedelig ut. Ja. Nei, det høres hektisk ut. Men tidsklemmen fæl. Det fæl, ja. Jeg har jo... Ja, jeg tenker meg selv også. Når jeg våkner sånn I 11-tida, så går det ofte etter langt ut på ettermiddagen, egentlig. Så... Ja, det slitsomt å være oppe helt fra morgen til kveld, ja. Ja, enkelte dager så holder jeg rett og slett senga for å styre unna den tidsklemma. For 10 år siden så viste TV2 en dokumentarfilm om deg, som viste en dobbeltarbeidende karrierekvinne I aksjon. Vi kan jo... Og jeg bare si at det gjorde veldig inntrykk på meg. Så jeg kan si at jeg baserte deler av min egen karriere på akkurat den filmen. Jeg vet det. Kan du takke meg? Ja, det gjør jeg her og nå. Tusen takk. Vær så god. Vi kan jo ta en liten kikk på det. Streik I Kongo, ok. Stakar. Men når, hvilket fly rekker du da? Kort over 1, da. Ok. Sånn. Alt for lang sveis. Men det fint. Ja, Ellen. Du var jo tilbake etter fødsel veldig raskt på jobb, du.
Jeg var også på jobb. Ja, bare et par dager eller noe, en dag eller noe. Jeg lanserte magasinet henne da, samtidig som jeg fødte barn. Det var to ting på en gang, det. Ordentlig to ting på en gang. Men Tårnpris så deg jo, for hun fødte jo på røykerommet på jobben. Hun gjorde det. Ja. Så du jo da redaktør i Damebladet henne, og bladet har jo vært en viktig premissleverandør når det gjelder å utforme moderne kvinnerollen. I en av lederartiklene din så skrev du «Nå er det lov å la håret gro både her og der». Hva mener du egentlig med det? Hæ? Jeg tror du har lest resten nå. Men, Nei, jeg ble så sjokka at jeg sluttet å lese akkurat da. Kan du bare vedta det? Det er litt trender. Små trender her i livet må vi følge. Ja, men betyr at det er liksom fritt fram for pels. Husker ikke Julia Roberts med sånn ordentlig hår under armene på litt Oscar? Jo, jeg gjør dessverre det, ja. Men det er jo mye grunn til at du skal dra i gang den trenden der uansett. Tusen takk for at du kom inn. Ja, tusen takk skal du ha. Vi skal ha inn vår reporter Henrik Elvestad. Er du med oss, Henrik? Hei, sånn, Otto. Jeg er med, Otto. Ja. Du var veldig lett antrukket i dag. Ja, jeg kan berolige deg med at dette har utelukkende med reportasjen min å gjøre. Det er ikke noe seksuelt som ligger bak dette her. Ja, det virker betryggende, men hva har du tenkt ut oss denne uken? Jeg har møtt Kurt Oddekalv for en prat om allemannsretten og om strandlinjer som tilgjengelig for folket, og da synes jeg det var naturlig å legge intervjuet til stranden. Men er dette egentlig sesongen for strandreportasjer i Norge? Nei, det er jo ikke det. Jeg skal innrømme at dette var egentlig et intervju som var planlagt i juni, men Kurt er en travel mann, så da ble det at vi gjorde det nå. Det er klart det var kaldt, men er du profesjonell, som Kurt og jeg er, så fikser du noen minusgrader. Selvsagt gjør du det. For å vise hvor betydelig lite kulle er for en journalist av mitt kaliber, så tenkte jeg faktisk å introdusere innslaget fra denne stampen med isvann. Ja, det er frisk, men det er bare å hoppe i det, egentlig. Det ja, skal vi se. Oi, sånn. Da er vi klare. Skal vi se. Yay! Jeg har tatt en prat med Miljøvernforbundet Kurt Oddekalv om allemannsretten og offentlige strandlinjer. Kjør reportasje. Bare en liten ting, Henrik. Kan du ikke forklare litt om kjernen i denne konflikten? Nei, det må vi ta senere. Vi må bare kjøre i slag. Jo, men du har også dette allemannsretten og kontra privat eiendomsrett, liksom. Det er jo en konflikt der, da. Sett i gang det forbannet innslag, Otto. Ok. Da ser vi hva Henrik har lagt. Allemannsretten har vært et hett tema etter at de rødgrønne tok over regjeringsmakten i Norge. En rekke private strandeiendommer har nå blitt kjøpt opp av staten og gjort tilgjengelig for allmennheten. Og en av de som er spesielt glad for dette her, det er leder for Miljøvernforbundet, Kurt Oddekalv. Velkommen. Jo, takk. Ja, har vi nok offentlige strender i Norge? Du kan si at sånn som her, så har vi nok ikke nok offentlige strender. Men jeg ser jo det at de bygger borti her, og det står skilt med at her er privat. Og så det er jo klart, det er en veldig problemstilling, og den er vanskelig, men... Du har lange svar, Kurt. Jeg synes det blir kaldt nå, da. Hva? Nei, altså, det er jo bra for at... Det er jo sånn det blir nå med klimaendringer, sant? Da får vi regn og snø om sommeren, og så får vi varme om vinteren. Ja, det har vel ikke slått helt til enda? Nei, men det endrer seg. Hadde du gitt å ta ryggen min her, Kurt? Jens Stoltenberg har sagt at han skal kjøpe flere private strandeiendommer for å gjøre dem tilgjengelige for folket. Det er jo bedre at Jens Stoltenberg differensierer lovverket, fordi at det er faktisk et poeng at folk helst vil bo i nærheten av sjøen langs kysten. Skulle jeg smørt deg på ryggen nå, eller? Nei, det holder. Ok. Hvor skal folket gå hvis rikingene tar over alle strendene her i landet? Nei, da blir det ikke lett. Hvor mange ganger i år er det sol, da? Ja, det er jo det er nå, er det jo. Eller det er kanskje ikke sol akkurat nå, men... Det er jo ikke så veldig... Vi flater, vi har blitt gode. Det har jo vært bra... Det har jo vært bra sommeren nå i det siste, det er kult. Ja, de er ganske lange ord. Bra ball forresten vi hadde. Ja. Tenkte mens grillen varmer seg her og blir klar, så tenkte vi kunne ta en tur på stranden. Er dette med allemannsretten, er det noe særnorsk, eller hvordan er det? Jo, det er særnorsk. Oi. Er det noe særnorsk, ja? Ja, det kan jeg love deg. Som miljøverner så er du veldig opptatt av å minske den globale oppvarmingen. Men finnes det ikke øyeblikk der du alltid tenker at her kunne godt vært et par grader varmere, egentlig?
Jo, hvis jeg skal tenke på jeget mitt, som alltid skal ha det best mulig, så skulle det jo alltid vært et par grader varmere. Men hvis jeg skal tenke på fellesskapet og for fremtiden, så det jo blitt mye varmere allerede. 2, 3, 4 plussgrader hadde faktisk gjort seg nå. Kanskje akkurat nå, så hadde det vært, men... Så får fått... hele en og annen isbred bare smelte. Nei, det ikke enig med meg. Vi skal ikke... Det smelter fort nok. Ja, og det skremmer rett og slett plussgrader. Meg, altså. Ja, det et par plussgrader, Kurt. Du får ikke plussgrader, meg. Jeg synes jeg måtte ta med gitaren her, Kurt. Ja, det mer det. Nå litt musikk. Kan du den være idyll, eller? Nei. Ja, det var øl, berusende ord, det var sommer, det var sol. Det var gjerstjerner i brann, blikstille vann, alt på denne jord. Og det var kjærlighet. Ja, det var kjærlighet! Så bra det. Kurt, det blir jo for dumt å være her på huk så der i dag uten å bade. Siste mann ute en pyse! Takk for at du kom! Veldig hyggelig! Han har tidligere fått småjenter til å juble med boybandet A1. Nå skal han også charmere de over 60 med en juleplate i regi av Frelsesarmeen. Velkommen hit, Christian Ingebrigtsen. Takk skal du ha. Du har altså laget juleplata Paint Christmas White med Frelsesarmeen som bakmann. Er du fornøyd med plata? Ja, den ble jo så god som jeg følte jeg kunne lage den. Ja? Hvor god var det liksom? På en grad fra 1 til 10? Skala fra 1 til 10? Nei, det kommer an på hvem sin skala det det. Ja, du fornøyd? Jeg fornøyd. Ja. Men det tradisjonelle julesanger vi snakker om her, eller? Det noen, og så noen nye som jeg har skrevet selv også. Du har langt skrevet julesanger? Rett og slett. Som handler om julen? Ja. På engelsk? På engelsk, rett og slett. Ja, hva synger du om da? En regnstyr som driver forbi i natten og... Ja, det var litt vanskelig faktisk, for å lage juleplaten i tide til jul, så måtte jeg jo gjøre det i sommer. Så jeg var faktisk på stranden i Drøbak og skrev julesanger i år. Åja. Og det var veldig spesielt. Ja, så lå du i badeparken da? Ja, rett og slett. Ja. Mm. Men det ble liksom å prøve å tenke på hva det julen egentlig handler om da, når man ser borte fra de ting man ikke får på sommeren, nemlig stemningen og snøen og sånn. Ja, men hva handler julen om? Julen for meg er jo en mulighet til å... Ja, kunne gjøre noe for andre. Folk er jo litt mer gavmilde rundt juletider, da. Ja, så det det å dra kule gaver. Nei, det liksom det å man har en mulighet til, uten at det blir kleint, da, å være litt snill mot de rundt seg. Ja, så det den tid på den tiden i året hvor du litt grei mot omgivelsene? Det rett og slett da jeg snill. Ja. Resten så jeg ganske slem. Men juleplata en prestigetung greie, liksom. Du går i fotsporet etter Nat King Cole og Bing Crosby og Frank Sinatra og andre storheter. Ja. Gjør det deg selv i buksene, eller? Ja, på en måte. Nå har ikke jeg prøvd å lage noen konkurranse med de akkurat. Men de er jo på en måte de platene som jeg har likt veldig godt når jeg har vokst opp. Mm. Så jeg ville lage en plate med den slags type arrangement og den slags orkestrering. Da. Så da du har med deg faktisk Tsjekkias nasjonale symfoniorkester. Det oser jo litt lavbudsjett da, Christian. Ja. Men i 1998 så ble du altså medlem av A1 Boyband. Ja. Og tenk litt på det navnet A1, det liksom ikke så veldig originalt. Det mange som tar det navnet for å komme øverst i telefonkatalogen så de kan kapre seg kunder. Se på dette her for eksempel. Ja. A1 Elektro, A1 Limousineservice, A1 Betongstøp, og så dere da. Ja. Men var det motivasjonen deres også, at når folk skulle leie boyband så slo de opp på A i katalogen, og så fikk dere jobbet? Altså det hjelper jo, men, ja. Men for å legge... Ja, rett og slett for å legge alle kortene på bordet, så er nok det sant. Det er nok derfor det ble det navnet. Men det var ikke vi som fant det på. Det var etter 2 måneder med krangling i bandet, så bare bestemte management et navn. Ah, ja. Så det var ekte boyband, altså, med litt sånn barnehageonkel? Altså, vi gjorde litt sånn revers. Altså, vi rett og slett vi skrev låtene, men så var det managementet som fant på navnet og alt det andre rundt, som boybandet vanligvis finner på. Skjønner. Mm. Men det var en fin tid. Det var veldig gøy. Ja. Hvordan har det gått med de andre medlemmene? Alle driver og jobber med musikk, men på baksiden av musikkbransjen, på en måte med produksjon og låtskriving og sånn. Det ingen som artister i dag? Ben vet jeg har en platekontrakt, men jeg vet ikke når platen kommer ut. Nei.
Nei. Så det var litt sånn døgnflue, var det det? Nei, det stygt å si, kanskje? Nei, så vi hadde jo, vi holdt jo på I ganske mange år. Vi hadde jo faktisk 10 topp 10 hits I England. Oi! Det var, vi, jeg leste faktisk en Guinness Book of Hit Records, der vi faktisk hamnet på 350 førsteplass av de mest suksessfulle bandene I Englands historie. Å, fy, det rakker Lukter ful. Men Jesper Odelberg, som reporter her hos oss, han har jo også startet sitt eget boyband nå, som kaller seg for Boys on Wheels. Sånn ser de ut. Ja. Tror du Jesper og gjengene hans har potensialet til å slå gjennom I utlandet, eller? Jeg kan ikke se hvorfor ikke. Nei, du kan så, ikke det? Nei, jeg synes det var... Det så topp ut. Ja? Ja. Men tror du unge jentene kommer til å dåne når de ser dette her? Ja, hvorfor ikke? Ja, for du kjenner jo bransjen. Jeg kjenner bransjen. Mm. Det viktig å ha liksom det lille ekstra, en edge liksom. Og de har jo helt klart, de har jo stolen. Ja, ja. Helt klart. Men Jesper jo veldig spent på boyband-livet. Hvordan var det I boyband-livet egentlig? Var det... Det dessverre mye mer arbeid enn man tror, da. Hvis man går inn for å ha det bare fest og moro, så har du ikke så mye tid til det. Nei. Men det jo gøy, da, så klager ikke. Ja, for da... Men dere fikk jo igjen for strevet, I og med at dere ble 364. Mest populære band I England. 351. 351, bare. Men den frelsesplata jo ikke første gang du liksom har stilt opp I litt mer veldedige sammenhenger. Du laget jo og fremførte landslagssangen I sin tid, en fotballsang, som rett og slett het «Vi skal vinne». Hvordan gikk det med Norge etter det? Har du... Jeg synes ikke det har gått noe dårligere. Nei? Nei. Du har ikke følt seg at den sangen gjorde at laget ble noe verre? Nei, overhovedet ikke. Jeg synes faktisk det har gått ganske bra, ja. Ja? Ja. Tror du det har noe med sangen å gjøre, eller? Absolutt ikke. Nei? Nei. Det godt at vi har begge veiene på jorda. Men dette med litt sånn veldedighet og sånne ting du kunne tenkt deg å fortsette med? Kunne du tenkt deg å, for eksempel å gi ut en faste lavensplat I samarbeid med Norske Sandelskvinnersforening eller noe? Ja, hvorfor ikke? Altså, jeg stiller jo på alt som kan hjelpe. Ja. Men Christian, du har jo litt å slekte på faren din, Stein Ingebretsen. Han var jo stjerne I Norge på 70-tallet. Ja. Han solgte mye plater, var med Grand Prix og litt av hvert. Mm. Vi kan se et klipp fra 1974 her, hvor han sammen med Ingrid Rypdal og framfører låta «Ha det bra». Vi ses I morgen. Klokken jo bare 4. Du har varme I ditt kjen. Kanskje har du en kopp kaffe, hva med å be meg inn? Nei! Det var saker! Jeg synes vi ikke kan ha sånn sveis lenger, egentlig. Ja, egentlig. Mm-hmm. Holder han seg like godt som han gjorde det, eller? Han hadde jo en hit som het Langt hår. Ja. Nå synger han Tynt hår, da. Han synger Tynt hår, ja. Han, ja, han... Kjører han den hockeyen enda, bare at det liksom ryggelys på toppen, eller? Nei, da. Det får han ikke lov til av oss. Nei, det skjønner jeg. Det bra. Tusen takk for at du kom, Christian Ingebrigtsen. Vi straks tilbake, og da får du se blant annet dette. Det virkelig mer enn folk tror mellom himmel og jord? Det har vår trenerreporter Bodil prøvd å finne ut denne uka på Alternativmessen. Jeg har penger på bok. Jeg går I Gucci fra topp til tå. Men jeg lykkelig av den grunn? Noen ganger må man ta en pause fra showbiz-karusellen. Da kan det være lurt med en tur hit til Alternativmessa. Dette med reinkarnasjon. Tror du på det, Humbug? Ja, det tror jeg.
Jeg også. Ja, det godt det. Drar du noen damer til disse trommene? Der kommer mange mennesker, og der også en del damer iblant. Er det gøy å spille på disse uga-uga-instrumentene? Det synes jeg jo selv, det er. Det, for meg går det opp i en høyere enhet. Når vi nå snakker om trommer og felles energi, så kunne jeg sånn lige vise den indianske fredspipe. Hva pleier du å putte i den? Alminnelig tobakk. Du pleier ikke å putte noe annet enn som det er litt mer futt i da, i den pipa? Nei, slett ikke. Har du levd før? Ja, det har jeg. Ja, har du? Ja. Du har tatt med deg klesstilen fra ditt forrige liv, kanskje? Hva med her? Da står jeg her med en jente som lever av å spå folk med kort. Velkommen til Trenmagasinet. Takk så mye. Kan du vise meg litt om hvordan du gjør det? Så nå skal vi altså snakke om min fremtid da. Ja. Då ska du med vänster hand ge mig tre kort. En. Vad jag kan se, en viss stridighet finns i din närhet. Vänta litt. Ja. Är det mig som ska begynna? Jag förstår inte riktigt. Ja, men jag är gambler så jag går all in. Va? Jag är gambler så jag går all in. Jag förstår inte. Jag var spillegal i mitt tidigare liv. Ja. Men det henger jo litt igjen enda. Skjønner, jeg kan ikke se en sånn kortstokk uten at det koker i pungen. Ja, du så det. Dette er en høvding, hoppende hage. Paus ved siden av Carl I. Hagen og smilt til pressen, men denne uken har vi virkelig fått lære henne å kjenne som det fyrverkeriet av en dame hun er. Velkommen hit, Eli Hagen! Ja! Jeg tenkte du skulle få boka med, men jeg ser jo du har den, så da kan jeg selge den I stedet. Ja, det kan du gjøre hvis du greier å få på strekkoden etter hvert. Ikke sant. Det gudslov en ting de ikke kan skjelle ut meg for da. Nei, det var ikke ditt noen ansvar der. Nei, jeg kan ta mye kjeft, men ikke, ikke akkurat det. Det kan jeg ikke. Men Eli, jeg må innrømme at jeg ble litt overrasket at du ville, at du sa ja til å komme hit. Ja, vet du hva? Det satt ganske langt inne. Jeg tenkte at, ok, nå Eli Hagen I støte, liksom. Nå kommer hun og skjeller ut meg også. Ja, men det nummeret før. Du må bare passe deg. Hvis du tar håret mitt, vet du, så kan du få litt av meg, sånn I stedet. Ja. For du begynner å bli litt tynn. Jeg begynner å bli tynn. Eller har du flyttet deg hit? Ja, har du rett og slett flyttet deg ned. Men da fikk jeg den nå, liksom. Ikke sant? Så slipper jeg å sitte og grue meg til det om hele intervjuet. Det var deilig. Ja. For nå har jeg grua meg hele dag til å komme til deg. Har du det? Ja. Men det kan jeg love deg, kommer til å bli hyggelig, skjønner du? Vet du, hver gang jeg har sett på deg, og du har harselert med meg, så har det ikke vært hyggelig. Jeg har aldri harselert med deg, eller? Vet du hva? Forrige program. Så hadde du noe om den her voldtektssaken min. Ja. Du synes ikke du harselerte med meg da? Du synes det var veldig rart at noen hadde... At Jeg sa at det var en syk, det må ha vært en syk jævel som går ut. Ikke sant. Nei, det var jo bare fet sagt. Men det må det jo ha vært. Sånne folk jo syke. Ja, nå pynter du litt på det da. Ja, jeg gjør det. Men du, altså boka di, elskerinne, sekretær og hustru. Du fyrer løs mot alt som kan krype og gå I politikken, mer eller mindre. Erna Solberg kaller du en ufiks grå mus som ikke kan smile eller le. Altså, hva slags mus det som løper rundt I kjelleren hjemme hos deg, for eksempel? Det kan du si. Vi snakker om en klona gigamus fra Outer Space her. Da må vi være litt snille, ellers får jeg masse kjeft igjen I morgen, vet du. Åja. Unnskyld. Ja. Du kaller Kjell Magne Bondevik en falsk fyr, og Per Kristian Foss en oppblåst blei, og Kåre Willoch oppfører seg sjelden som en normal person. Hvordan det å komme tilbake på jobb på Stortinget da?
Men tänk på vad vi har varit kallt upp genom åren. Detta är ju ingenting. Men bara tänk på snarare för det att komma tillbaka på Stortinget med alla dessa människor som du har kallat sig i boken. Jag hilser på många av dem idag. Ja, vad rätt det. Jag hilser först riktigt nog. Ja. Du säger inte liksom hallo musa att Erna Solberg och sånt. Nej, jag gör inte det. Nej. Nej. Nej, det är lika grejt. Det är lika grejt. Ja. Men alltså jag har ju personligen haft ett motto detta med att liksom undgå personkarakteristiker och sånting och heller gå på ballen istället för mannen och sånt sant? Men det är det är dig, inte sant? Det är dig, inte sant? Det är mig, men vi är alla olika så herregud. Mm. Du snackar ju lätt från levern du. Jag gör det, akkurat som dig det också. Ja ja. Du har kanske en liten tur innan tyktarmen men ja, inte sant? Det är det. Det är ju också. Nej då. Men nu har du lagt ut med äktefällen till politikerna också? Jag skönte det idag. Ja, för Vesla Petersen, hun kaller boka di billig, og mann til Erna bruker ord som tåpelig og patetisk om deg. Ja, ikke sant? Har de lest boka, tror du? Sikkert ikke. Nei, det tror ikke jeg. Blir ikke du forbannet da? Får du ikke lyst til å bare kline boka rett tilbake på det? Nei, nei, nei. Vet du hva? Altså, dette tåler jeg. Jeg har tålt masse i alle år. Så jeg synes kanskje det er litt rart at de ikke tåler det når de er i topp. Altså ektefellet en toppolitiker må tåle masse. Ja, så du har fått mye dritt opp henne i morgen? Ja, jeg har fått masse dritt, og jeg tåler det, og jeg ler av det, og synes det helt i orden at du mobber meg for håret mitt. Det lever jeg godt med. Ja, har jeg ikke begynt å mobbe deg for håret ditt enda, eller? Men ja, men jeg har fått nærmest på andre program som du har gjort det, skjønner du. Du sitter nærmest og ber meg om at jeg skal begynne å gå løs på håret ditt. Neida. Neida, den var vi ferdig med. Jeg hadde jo tenkt å snakke om den boka her, så vi kan se, kanskje vi kan, skal se om jeg greier å koke sammen etter annet. Ja. Men som sagt, altså, det er en del friske karakteristikker her, men det er noen karakteristikker som ikke har kommet så veldig fram i media også. Om Oddvar Nordli, så sier du for eksempel at han hadde så store poser under øynene at han kunne smugle ut narkotika for tusenvis av kroner i det. Vet du hva? Det der er bare tull. Er det bare tull? Altså, det er mer enn nok å ta meg på om du, i den boka om du ikke skal begynne å dikte opp ting. Om Wenche Myhre, den kommunistvennen i skrikhalsen fra Nesia, har et hus som ser ut som det er tegnet av en full konditor. Ja, ja, ja. Nei, han var det jeg fant på. Men vi må jo snakke litt om sjalusi. Du skriver jo en del om det i boka. Og det virker jo som du har vært sjalu på det meste som går i skjørt på Stortinget. Nei, også litt feil igjen. Jeg har nevnt to kvinner. Anne Enger Lahnstein. Ja. Lahnstein? Var du sjalu på henne? Et kort glimt på en kveld. Så, ja, for ja. Jeg kan ikke si hun er noen sexbombe, kan vi det? Du, dette er kanskje da 20 år siden, vet du. Ja. Jeg synes Anne Enger Lahnstein er en søt dame, ja. Ja, ja. Det synes Carlo kanskje? Eller ja, det var det jeg trodde, vet du. Ja, ok. Ja. Men det viste seg å være feil. Altså, hva vet jeg? Jeg hadde noen mine mistanker, men... Ja, jeg skjønner. Så det er ikke noe med din paranoia å gjøre. Var du sjalu på Anna Kvanma over? Anna Kvanma også? Nei, hun slapp unna. Og Pekisand Foss har du aldri vært sjalu på? Nei, grunnen ikke. Ikke veldig mye. Nei. Du kan mistenke Carl for mye, men ikke... Nei, tror ikke han er ikke der. Nei, han er ikke der. Men apropos sjalusi, hvor er Carl den i kveld egentlig? Han er på jobb. Er du 100% sikker på det? Nei, det er jo selvsagt ikke. Det er i hvert fall det han sier da. Ja. Men Eli, du har jo, man må jo kunne si at du har holdt deg i bakgrunnen gjennom et helt liv som politikerhustru, men denne uka her har jo snutt alt det på hodet. Du har vært i fokus, Carl har diltet sånn to skritt bak deg. Mm. Hvordan har du opplevd det? Det har vært kjempemorsomt. Ja, en uke, nei, altså jeg har i grunnen likt meg best i bakgrunnen, så det er helt greit det. Men det har jo vært morsomt da, en uke i rampelys, og han har måttet holdt seg i bakgrunnen. Jeg må jo innrømme det, det har vært litt morsomt. Så du får det ha fått tenning nå, eller? Nei, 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 nei. Jeg er glad når det er over, men det har vært litt morsomt. Ja. Men kan man, det er mange som spekulerer om du egentlig har sittet og trukket litt i trådene i bakgrunnen der, egentlig. Og har det vært den som har hatt makt da? At Carl har vært mer som buktalerdukke som du har sittet og styrt? Ikke sant. Neida, men jeg har jo selvsagt hatt innflytelse gjennom 28 år som jeg har kjent den. Det stikker ikke under en stol. Ja, og jeg har prøvd meg på, med å påvirke han, det har jeg. Mm. Jeg innrømmer jeg noen ganger har jeg kanskje hatt gjennomslag. Men noe mer enn det tror jeg ikke man skal tillegge meg. Så uten deg så hadde FRP vært noe helt annet? Nei, si det, det tror jeg vel ikke, men altså, klart jeg har hatt innflytelse, det tror jeg har hatt. Ja. Jeg tror vi skulle snakke litt om håret ditt da. Du synes ikke vi har snakket nok om det, nei? Nei, men jeg har egentlig bare ett spørsmål om håret ditt, og det er, har du noen gang opplevd at håret ditt har tatt fyr? Det har ikke det? Nei. Du må jo være forsiktig når du går rundt i området med levende lys og sånn. Jeg tipper at jula er en veldig skummel periode for deg, synes jeg.
Jeg har overlevd hittil, for ja. Å si det sånn. Du bruker hårspray for å holde deg oppe, gjør du ikke det? Ja, jeg bruker hårspray. Du er klar over at den er brandfarlig? Ja, jeg er klar over det. Hvis du kommer bort til et levende lys, er du overtent på sekunder. Jeg bare nevner det. Det er sant. Du er litt misunnelig nå, skjønner jeg. Ja, jo, det vet du. Jeg som er så tynn i lysingen. Ja, ikke sant? Du burde fått litt grann der bak. Ja. Mm. Men noe av det jeg synes var morsomt som boken din, Eli, det var jo noen av de fantastiske bildene. Jeg føler seg at 80-tallet liksom var ditt og Carls 10-år på mange måter. Vi kan jo se på dette bildet her, på tennisbanen, og her i treningsstudio. Vi var slankere da. Dere var det? Ja, vi var du det. Du kjørte litt sånn Olivia Newton-John-frisyr. Og, ja. Ja, har ikke litt sånn det enda. Jo, jeg har ikke sett Olivia Newton-John i det siste, men det mulig at hun sier det. Tusen hjertelig takk for at du kom, Eli. Jula er like om hjørnet, og hvem er vel større eksperter på jula enn barna? Jeg så en prat med de aller yngste om juletradisjoner som gaver og julebord. Dere har hatt så mye godteri som dere kunne spise i løpet av en dag? Ja! Eller ville dere hatt det stereoanlegget der? Godteri! Godteri, ja. Godteri. Ja. Hva ville dere hatt, så kunne dere velge mellom en ordentlig trampoline og en liten adoptivbror fra Kina, for eksempel? En gutt. Du ville hatt en bror? Mm. Ja. En liten trampoline, den er så stor. Jeg mente en ordentlig trampoline, en stor en. Ja, da hadde jeg tatt trampolinen. Har dere tenkt på hva dere skal gi mammaen og pappaen deres til jul, da? Jeg skal gi pappa 50 kroner. Han vet ikke at han får det? Nei. Men nå som du sier det på TV, du tror ikke han får vite det da hvis han ser på TV-en? Kommer opptaket på kvelden? Ja. Åh, da ser han det. Da må du finne på noe annet, da. Ja. Vet dere hva julebord er for noe, eller? Julebord? Har du hørt om det? Ja, det er et sånt bord. Har du hørt om julebord? Ja, men kanskje vi akkurat ikke... Mamma og pappa drar det hver dag. Hver dag på julebord? Ja, nesten hver dag. Men vet dere hva de gjør på julebord? Nei, de spiser. Ja, spiser mat. Det er litt som en juletrefest, da, bare at det er for voksne, liksom. Og så er det jo, de har ikke leker sånn som på juletrefester. Nei. Men det hender jo at det kanskje er mann og dame kryper under bordet og blir der til de blir funnet ut av vaskepersonalet dagen etterpå. Ja. Den var god. Ja. Det er tøyset du. Det er tøyset, det er skikkelig. Skal dere gå på julebord når dere blir voksne? Ja, sikkert. Ja, ja. Bare ikke drikke vin. Fordi vin er det verste jeg vet. Er det det? Kaviar er det aller verste jeg vet, da. Ja, men Sofie, når du blir stor, kommer du til å drikke mye vin. Nei, det kan jeg forsikre deg om at jeg ikke kommer til. Tror dere på julenissen? Man må jo liksom tro på det. Ellers får man ikke gaven man ønsker det. Det er sånn. Det ikke finnes. Man må bare jatte med, rett og slett. Jeg tror på julenissen. Ja, det er sånn jeg sier. Hva synes du om han som julenissa? Nei, takk. Han er kanskje litt sånn tykk. Det er først og fremst fordi du synes han er for tjukk til å være julenisse? Ja. Ja. Det er ikke det at han har ranet Nokas for litt, mange millioner? Litt av det, ja. Litt det, ja. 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 Han, da? Nei! Nei, han der er alt for tynn. Er ikke han der skiløper han? Nei, han er kulturminister. Oh. Trond Giske heter han. Han er veldig glad i å klemme folk og sånn. Nei, takk. Skulle han vært en julenisse, synes du? Nei. Nei, han ser ut som en død mann. Vi skal ta inn vår svenske reporter Jesper Odelberg. Velkommen, Jesper. Takk. Men du... Hva er verden har skjedd med håret ditt? Nei, min frisør var sjuk, så jeg lånade... I Hagens frisør. Det forklarer saken, men du kledde deg ganske bra, egentlig. Takk. Stilig. Men du er altså ute og tester om norsk arbeidsliv er inkluderende for oss. Og hva har du testet denne gangen? Jeg har bare tatuerere. Tatuerer, ja. Hvordan ble de tatuerende senere, tenkte jeg? Ja, det ble ulike. Du lager ikke samme palle, du, nei. Nei.
Jeg er veldig unik tatuerer. Tviler ikke et øyeblikk på Jesper. Vi skal se hvordan det gikk da Jesper var tatovør med skjult kamera. Hallo. Hei. Det er ikke god å si. Ja, skal du tatuere meg? Ja, det var kun det. Er du nervøs? Ja, litt. Ja, litt. Ja. Litt. Egentlig ganske litt nervøs. Litt rolig. Skal vi begge? Men du får... Nei, seriøst, hva er det som gjør? Er det du som skal ta det? Ja. Faen. Her. Skal du tatuere? Ja, her. Der. Har du høy smertesuske? Om den er høy? Har du smerte på det? Nei, egentlig ikke. Men hva sier du når du begynner, da? Jeg vet hva jeg sier her. Det kanskje ikke blir riktig. Men som du vil at det skal bli, for jeg... Blir det ikke sånn her? Jeg gillar jo ikke å se det. Nei, ikke gjør det. Ikke improvisere. Gjør det nøyaktig sånn. Vi kjører på det. Ikke improvisere. Nei. Du skal gjøre det sånn. Jeg skal forsøke. Jeg venter at det står rolig. Hvis jeg sier stopp, stopper du da? Jeg tror det. Jeg tror det. Kan du... Seriøst? Kan du åpne? Skal jeg åpne? Jeg vet da. Vil du ha? Nei, jeg tror jeg dropper den, ass. Tørst. Ha. Nå er jeg potetersjefa. Du liker ikke det. Nei, vet du. Det ringer opp om 10 minutter. Du? Ja. Du? Du kan ikke drikke det der nå. Nei, du er skjerp da. Hva heter du? Espen. Hei. Hei, Espen. Hei. Er du nervøs? Jeg er veldig nervøs. Hvorfor? Jeg vet ikke, jeg er bare øresk og vondt. Ok. Det var alt vi hadde for i kveld, men vi er tilbake neste torsdag. Ha det! Jeg ikke tør å ta lederansvar, men er det kanskje like greit at det ikke ble sjefer da, eller? Hvis vi ikke skal mer til for å skremme dem? Det som er litt synd er at på de 7 årene hvor Tårnfrid har herjet rundt, så har det ikke skjedd så veldig mye når det gjelder antall toppledere, altså kvinner i topplederstillinger.
Nei, det så på et eller annet vis så skal du dra bra damer I næringslivet på toppen I dag, mm. så må familieliv og jobb kunne kombineres. Så der har vi ikke helt fått det til enda I AS Norge. Der har jo dere mye å lære av oss menn. det ikke det? Her var vi gått på jobben, ja. Men vi kan jo ta et litt gjensyn med Tårnfrid, se hvordan jeg tar meg ut I dameklær, for å si det sånn. Å være mor vel noe av det mest brutale en kvinne kan utsette seg for I dag. Å være kvinnelig toppleder, det jo ikke så veldig mye mindre brutalt da. Men å kombinere morsrollen med en topplederstilling I næringslivet, det vil jeg si, det et sant helvete. Men der ligger jo mye av skjermen nå da. Barn jo utrolig viltre da. De kryper jo inn I kloakkerør, og de klatrer I høyspentmaster, og de kaster seg foran biler og sånne ting. Så det jo veldig viktig for meg som mor å sette grenser. Men barn må jo få utfolde seg også, det jo alle forskerne enige om. Så Johannes Merovingus, han får jo lov å kaste ball av og til da. Og så har han jo fått sykkel da. Ja da. Ja, nei, jeg kan høre det. Ja, nei, jeg har ingenting, jeg. Ja, men da sier vi I morgen da. Den god, du. Ja. Absolutt, like måte. Hei. Ja. Kjente du deg igjen dette her? Det mye verre I virkeligheten, vet du. Så dette barnmat, det. Ja, det verre I virkeligheten, ja. mye verre, ja. Ja, kan fortelle meg en vanlig dag, en arbeidsdag for deg. For hva skjer, du står opp om morgenen og... En vanlig dag en vanlig dag, som veldig mange andre kvinner vil kjenne seg igjen I. Med ja. Barna på morgenen, og så man på jobben, og så det litt barn igjen på ettermiddagen, og så det kanskje litt trening, og så det kanskje litt jobb igjen. Ja. Det såpass... Høres kjedelig ut. Ja, eller det høres hektisk ut. Men tidsklemme fæl. Det fæl, det. Ja. Jeg har jo... Ja, jeg tenker meg selv også. Jeg våkner sånn I 11-tida, så går det ofte etter langt ut på ettermiddagen, egentlig. Så ja, det slitsomt å være oppe helt fra morgen til kveld, ja. Ja, enkelte dager så holder jeg rett og slett senga for å styre unna den tidsklemma. For 10 år siden så viste TV2 en dokumentarfilm om deg, som viste en dobbeltarbeidende karrierekvinne I aksjon. Vi kan jo... Og jeg bare sier at det gjorde veldig inntrykk på meg. Så jeg kan si at jeg baserte deler av min egen karriere på akkurat den filmen. Jeg vet det. Kan du takke meg? Ja, det gjør jeg her og nå. Tusen takk. Vær så god. Vi kan jo ta en liten kikk på det. Streik I Kongo, ja. Ok. Stakar. Men når hvilket fly rekker du da? 1:15, da. Ok. Sånn. Alt for lang sveis. Men det fint. Ja, Irene. Du var jo bare tilbake etter fødsel veldig raskt på jobb, du. Jeg var raskt på jobb. Ja, bare et par dager eller noe, en dag eller noe. Jeg lanserte magasinet Henne da, samtidig som jeg fødte barn. Det var 2 ting på en gang, det. Ordentlig 2 ting på en gang. Men Tårnfrid slår deg jo, for hun fødte jo på røykerommet på jobben. Hun gjorde det. Ja. Du jo da redaktør I Damebladet Henne, og Bladet har jo vært en viktig premissleverandør når det gjelder å utforme moderne kvinnerollen. I en av lederartiklene din så skrev du «Nå det lov å la håret gro både her og der». Hva mener du egentlig med det? Jeg tror du har lest resten nå, men... Nei, jeg ble så sjokket at jeg sluttet å lese akkurat her. Kan du bare vedta det? Det litt trender. Små trender her I livet, må vi følge. Ja, men betyr at det liksom fritt fram for pels? Husker ikke Julia Roberts med sånn ordentlig hår under armene på litt Oscar? Jo, jeg gjør dessverre det, ja. Men det mye grunn til at du skal dra I gang den trenden der uansett. Tusen takk for at du kom inn. Ja, tusen takk for det. Vi skal ha inn vår reporter Henrik Elvestad. Du med oss, Henrik? Hei, sånn, Otto. Jeg med, Otto. Ja. Du var veldig lett antrukket I dag. Ja, jeg kan berolige deg med at dette har utelukkende med reportasjen min å gjøre. Det ikke noe seksuelt som ligger bak dette her. Ja, det virker betryggende, men hva har du tenkt ut oss denne uken?
Jeg har møtt Kurt Oddekalv for en prat om allemannsretten og om strandlinjer som tilgjengelig for folket, og da synes jeg det var naturlig å legge intervjuet til stranden. Men dette egentlig sesongen for strandreportasjer i Norge? Nei, det jo ikke det. Jeg skal innrømme at dette var egentlig et intervju som var planlagt i juni, men Kurt en travel mann, så da ble det at vi gjorde det nå. Det klart det var kaldt, men du profesjonell, som Kurt og jeg så fikser du noen minusgrader. Selvsagt gjør du det. For å vise hvor betydelig lite kulle for en journalist av mitt kaliber, så tenkte jeg faktisk å introdusere innslaget fra denne stampen med isvann. Ja, det frist, men det bare hoppe i det egentlig. Ja, skal vi se. Oi, sånn. Da vi klare. Skal vi se. Jeg har tatt en prat med Miljøvernforbundet. Kurt Oddekalv om allemannsretten og offentlige strandlinjer. Kjør reportasje. Bare en liten ting, Henrik. Kan du ikke forklare litt om kjernen i denne konflikten? Nei, det må vi ta senere. Vi må bare kjøre islaget. Du har også dette allemannsretten og kontra privat eiendomsrett. Liksom. Det jo en konflikt der, da. Sett i gang det forbannet innslaget, Otto. Ok. Da ser vi hva Henrik har lagt. Allemannsretten har vært et hett tema etter at de rødgrønne tok over regjeringsmakten i Norge. En rekke private strandeiendommer har nå blitt kjøpt opp av staten og gjort tilgjengelig for allmennheten. Og en av de som spesielt glad for dette her, det leder for Miljøvernforbundet, Kurt Oddekalv. Velkommen. Jo, takk. Ja, har vi nok offentlige strender i Norge? Du kan si at sånn så her, så har vi nok ikke nok offentlige strender. Men jeg ser jo det at de bygger borti her, og det står skilt med at her privat. Og så det jo klart, det er en veldig problemstilling, og det vanskelig, men... Du har lange svar, Kurt. Jeg synes det blir kaldt nå, da. Hva? Nei, altså, det jo bra for at... Det er jo sånn det blir nå med klimaendringer, sant? Da får vi regn og snø om sommeren, og så får vi varme om vinteren. Ja, det har vel ikke slått helt til enda? Nei, men det endrer seg. Hadde du gitt å ta ryggen min her, Kurt? Jens Stoltenberg har sagt at han skal kjøpe flere private strandeiendommer for å gjøre dem tilgjengelige for folket. Det det bedre at Jens Stoltenberg differensierer lovverket, fordi at det faktisk et poeng at folk helst vil bo i nærheten av sjøen langs kysten. Skulle jeg smørt deg på ryggen nå? Nei, det holder. Ok. Hvor skal folket gå hvis rikingene tar over alle strendene her i landet? Nei, da blir det ikke lett. Hvor mange ganger i år det sol da? Ja, det jo nå det jo, eller det kanskje ikke sol akkurat nå, men... Det jo ikke så veldig... De flate blir litt gode. Det har jo vært bra... Det har jo vært bra sommeren nå i det siste, ikke? Ja, de ganske lange ord. Bra ball forresten vi hadde. Ja. Tenkte mens grillen varmer seg her og blir klar, så tenkte vi kunne ta en tur på stranden. Dette med allemannsretten, det noe særnorsk, eller hvordan det? Jo, det særnorsk. Oi. Det noe særnorsk, ja? Ja, det kan jeg love deg. Som miljøverner så du veldig opptatt av å minske den globale oppvarmingen. Men finnes det ikke øyeblikk der du alltid tenker at her kunne godt vært et par grader varmere, egentlig? Jo, hvis jeg skal tenke på jeget mitt, som alltid skal ha det best mulig, så skulle det jo alltid vært et par grader varmere. Men hvis jeg skal tenke på fellesskap og for fremtiden, så det jo blitt mye varmere allerede. 2, 3, 4 plussgrader hadde faktisk gjort seg nå. Kanskje akkurat nå, så hadde det vært, men... Så får hele en annen isbre bare smelte. Nei, det ikke enig med. Vi skal ikke... Det smelter fort nok. Ja, og det skremmer rett og slett plussgrader. Meg, altså. Ja, det et par plussgrader, Kurt. Du får ikke plussgrader, meg. Jeg synes jeg måtte ta med gitaren her, Kurt. Ja, det var veldig musikk. Kan du den der idyll, eller? Nei. Ja, det var øl, berusende ord, det var sommer, det var sol. Det var gjerstjener i brand, blikstille vann, alt på denne jord. Det var kjærlighet. Ja, det var kjærlighet. Så bra det. Kurt, det blir jo for dumt å være her på huk så der i dag uten å bade. Siste mann ute en pyse. Takk for at du kom. Veldig hyggelig. Woohoo! Woohoo! Anna.
har tidligere fått småjenter til å juble med boybandet A1. Nå skal han også skjarmere de over 60 med en juleplate i regi av Frelsesarmeen. Velkommen hit, Christian Ingebrigtsen. Takk skal du ha. Du har altså laget juleplata Paint Christmas White med Frelsesarmeen som bakmann. Er du fornøyd med plata? Ja, den ble jo så god som jeg følte jeg kunne lage den. Ja? Men hvor god var det liksom? En grad fra 1 til 10? Skala fra 1 til 10? Nei, det kommer an på hvem sin skala det er da. Ja, du er fornøyd? Jeg er fornøyd. Ja. Men er det tradisjonelle julesanger vi snakker om her, eller? Det er noen, og så noen nye som jeg har skrevet selv også. Du har langt skrevet julesanger? Rett og slett. Som handler om julen? Ja. På engelsk? På engelsk, rett og slett. Ja, hva synger du om da? En regnstyr som driver forbi i natten og... Ja, det var litt vanskelig faktisk, for jeg måtte jo, for å lage juleplaten i tide til jul, så måtte jeg jo gjøre det i sommer. Så jeg var faktisk på stranden i Drøbak og skrev julesanger i år. Åja. Og det var veldig spesielt. Ja, så lå du i badeparken da? Ja, rett og slett. Ja. Mm. Men det ble liksom å prøve å tenke på hva er det julen egentlig handler om da, når man ser borte fra de tingene man ikke får på sommeren, nemlig stemningen og snøen og sånn. Ja, men hva handler julen om? Julen for meg er jo en mulighet til å... Ja, kunne gjøre noe for andre. Folk er jo litt mer gavmilde rundt juletider, da. Ja, så det er det å dra kule gaver. Nei, det er liksom det å man har en mulighet til, uten at det blir kleint, da, å være litt snill mot de rundt seg. Ja, så det er den tiden i året hvor du er litt grei mot omgivelsene. Det er rett og slett da jeg er snill. Ja. Resten så er jeg ganske slem. Men juleplata er en prestigetung greie, liksom. Du går i fotsporet etter Nat King Cole og Bing Crosby og Frank Sinatra og andre storheter. Ja. Er det, gir det deg selv i buksene, eller? Ja, på en måte. Nå har ikke jeg prøvd å lage noen konkurranse med de akkurat. Men de er jo på en måte de platene som jeg har likt veldig godt når jeg vokste opp. Mm. Så jeg ville lage en plate med den slags type arrangement og den slags orkestrering. Da. Så da du har med deg faktisk Tsjekkias nasjonale symfoniorkester. Det oser jo litt lavbudsjett da, Christian. Ja. Fordi... Men i 1998 så ble du altså medlem av A1 Boyband. Ja. Og tenk litt på det navnet A1, det er liksom ikke så veldig originalt. Det er mange som tar det navnet for å komme øverst i telefonkatalogen så de kan kapre seg kunder. Se på dette her for eksempel. Ja. A1 Elektro, A1 Limousineservice, A1 Betongstøp, og så dere da. Ja. Men var det motivasjonen deres også, at når folk skulle leie boyband så slo de opp på A i katalogen, og så fikk dere jobben? Altså det hjelper jo, men, ja. Ja, men for å legge... Ja, rett og slett for å legge alle kortene på bordet, så er nok det sant. Det er nok derfor det ble det navnet. Men det var ikke vi som fant det på. Det var etter 2 måneder med krangling i bandet, så bare bestemte management et navn. Ah, ja. Så det var ekte boyband, altså, med ekte... litt sånn barnehageonkel? Altså, vi gjorde litt sånn revers, altså vi rett og slett, vi skrev låtene, men så var det managementet som... Bilen fra ditt forrige liv, kanskje? Hva med ha? Da står jeg her med en jente som lever av å spå folk med kort. Velkommen til Trendmagasinet. Takk så mye. Kan du vise meg litt om hvordan du gjør det? Så nå skal vi altså snakke om min fremtid da. Ja. Da skal du med venstre hand gi meg 3 kort. 1. Vad jag kan se är en viss stridighet finns i din närhet. Vänta lite. Ja. Är det mig som ska börja? Jag förstår inte riktigt. Ja, men jag är gambler så jag går all in. Mm. Va? Jag är gambler så jag går all in. Jag förstår inte. Jag var spillegal i mitt tidigare liv. Ja. Mm. Men det hänger ju lite igen ändå. Skjønner, jeg kan ikke se en sånn kortstokk uten at det koker i pungen. Ja, du så det. Dette er høvding, hoppende hage. Paus ved siden av Carl I. Hagen og smilt til pressen, men denne uken har vi virkelig fått lære henne å kjenne som det fyrverkeriet av en dame hun er. Velkommen hit, Eli Hagen! Ja! Jeg tenkte du skulle få boka mi, men jeg ser jo du har den, så da kan jeg selge den i stedet. Ja, det kan du gjøre hvis du greier å få på strekkoden etter hvert. Ikke sant. Det er gudslov en ting de ikke kan skjelle ut meg for, da. Nei, du har ikke ditt noen ansvar der. Nei, jeg kan ta mye kjeft, men ikke akkurat det. Det kan jeg ikke. Men Eli, jeg må innrømme at jeg ble litt overrasket at du sa ja til å komme hit.
Ja, vet du hva? Det satt ganske langt inne. Jeg tenkte at, ok, nå Eli Hagen I støtet, liksom. Nå kommer hun og skjeller ut meg også. Ja, men det nummeret før. Du må bare passe deg. Hvis du tar håret mitt, vet du, så kan du få litt av meg. Sånn I stedet. Ja, For du begynner å bli litt tynn. Ja, jeg begynner å bli tynn. Eller har du flyttet det hit? Ja, jeg har rett og slett flyttet det ned. Ja. Men da fikk jeg den nå, liksom. Ikke sant? Ikke sant? Så slipper jeg å sitte og grue meg til det hele intervjuet. Det var deilig. Ja, ja, ja. For nå har jeg grua meg hele dag til å komme til deg. Har du det? Ja, ja. Men det kan jeg love deg. Det kommer til å bli hyggelig, skjønner du? Vet du, hver gang jeg har sett på deg, og du har harselert med meg, så har det ikke vært hyggelig. Jeg har aldri harselert med deg, Eli. Dette var forrige program. Ja. Forrige, så hadde du noe om den her voldtektssaken min. Ja. Du synes ikke du harselerte med meg da? Du synes det var veldig rart at noen hadde... At noe lyst til jeg sa at det var en syk, det må ha vært en, jævlig, en syk jævel som ikke går ut. Ikke sant. Nei, det var jo bare pent sagt. Men det må du ha vært. Sånne folk jo syke. Ja, nå pynter du litt på det da. Men, ja, men du, altså boka di. Ja. Elskerinne, sekretær og hustru. Mm-hmm. Du fyrer løs mot alt som kan krype og gå I politikken, mer eller mindre. Mm. Erna Solberg kaller du en ufiks grå mus som ikke kan smile eller le. Altså, hva slags mus det som løper rundt I kjelleren hjemme hos deg, for eksempel? Det kan du si. Vi snakker om en klone av gigamus fra Outer Space her. Da må vi være litt snille, ellers får jeg masse kjeft igjen I morgen, vet du. Å, ja. Unnskyld. Ja. Du kaller Kjell Magne Bondevik en falsk fyr, og Per Kristian Foss en oppblåst blei, og Kåre Willoch oppfører seg sjelden som en normal person. Hvordan det å komme tilbake på jobb på Stortinget da? Men tenk på hva vi har vært kalt opp gjennom årene. Dette jo ingenting. Jo, men bare tenk på hvordan det for deg å komme tilbake på Stortinget med alle disse menneskene som du har karakterisert I boka. Jeg har hilset på mange av dem I dag, jeg. Ja. Akkurat, det fint. Jeg hilser først, riktig nok. Ja. Du sier ikke liksom halvomhuset til Erna Solberg og sånn? Nei, jeg gjør ikke det. Nei. Nei. Nei, det like greit. Det like greit. Ja, ja. Men... Altså, jeg har jo personlig hatt et motto dette med at jeg unngår personkarakteristikker og sånne ting, og heller går på ballen I stedet for marmen og sånt. Men, det, det jo ikke sant? Det er deg, ikke sant? Det er deg, ikke sant? Det meg, men det vi jo alle forskjellige, så herregud. Ja. Du snakker jo lett fra leveren, du. Jeg gjør det, akkurat som deg det også. Ja, ja. Du har kanskje en liten tur innom tyktarmen, men... Ja, ikke sant? Det veldig. Det jo ikke noe. Nei, da. Men nå har du lagt deg ut med ektefellene til politikerne også. Jeg skjønte det I dag. Ja, for... Vesla Petersen, hun kaller boka di billig, og mann til Erna bruker ord som tåpelig og patetisk om deg. Ja, ikke sant? Har de lest boka, tror du? Sikkert ikke. Nei, det tror ikke jeg. Blir ikke du forbanna da? Får du ikke lyst til å bare kline boka rett I bakgrunnen på deg? Nei, nei, nei. Vet du hva? Altså, dette tåler jeg. Jeg har tålt masse I alle år. Så jeg synes kanskje det litt rart at de ikke tåler det når de I topp. Altså, ektefellet til en topppolitiker må tåle masse. Ja, så du har fått mye dritt opp henne I morgen? Ja, jeg har fått masse dritt, og jeg tåler det, og jeg ler av det, og synes det helt I orden at du mobber meg for håret mitt. Det lever jeg godt med. Da har jeg ikke begynt å mobbe deg for håret ditt enda, eller? Ja, men jeg har gått nærmest... på andre program som du har gjort det, skjønner du. Du sitter nærmest og ber meg om at jeg skal begynne å gå løs på håret ditt. Neida. Neida, den var vi ferdig med. Jeg hadde jo tenkt å snakke om den boka her, så vi kan se, kanskje vi kan, skal se om jeg greier å koke sammen etter annet. Det en stund. Men som sagt, altså, det en del friske karakteristikker her, men det noen karakteristikker som ikke har kommet så veldig frem I media også. Om Oddvar Nordli, så sier du for eksempel at han hadde så store poser under øynene at han kunne smugle litt narkotika for tusenvis av kroner I det. Vet du hva? Det der bare tull. Er det bare tull? Altså, det mer enn nok å ta meg på om du, I den boka, om du ikke skal begynne å dikte opp ting også. Det, ja, mest, kan... Om Wenche Myhre, den kommunistvennlige skrikhalsen fra Nesia, har et hus som ser ut som det tegnet av en full konditor. Ja, ja, ja. Nei, han må jeg ha på. Men, vi må jo snakke litt om sjalusi. Du skriver jo en del om det I boka, og det virker jo som du... Det har vært sjalu på det meste som går I skjørt på Stortinget. Nei, også litt feil igjen. Jeg har nevnt to kvinner. Anne Enger Lahnstein. Ja. Lahnstein? Var du sjalu på henne? Et kort glimt på en kveld. Så, ja, for ja. Jeg kan ikke si hun noen sexbombe, kan vi det? Du, dette kanskje da 20 år siden, vet du. Ja. Jeg synes Anne Enger Lahnstein en søt dame, ja. Ja. Du synes Carlo kanskje? Det ja, det var det jeg trodde, vet du. Ja, ok. Ja. Men det viste seg å være feil. Altså, hva vet jeg? Jeg hadde noen mine mistanker, men... Ja, jeg skjønner. Så det ikke noe med din paranoia å gjøre? Var du sjalu på Hanna Kvanmo også? Nei, hun slapp. Fant på navn og alt det andre rundt, som boymennene vanligvis finner på. Skjønner. Men det var en fin tid. Det var veldig gøy. Ja. Hvordan har det gått med de andre medlemmene? Alle driver og jobber med musikk, men på baksiden av musikkbransjen, på en måte, med produksjon og låtskriving og sånn. Det ingen som artister I dag?
Ben vet jeg har en platekontrakt, men jeg vet ikke når platen kommer ut. Nei. Nei. Så det var litt sånn døgnflue, var det det? Nei. Det stygt å si, kanskje? Nei, så vi hadde jo, vi holdt jo på I ganske mange år. Vi hadde jo faktisk 10 topp 10 hits I England. Oi! Det var, vi, jeg leste faktisk en Guinness Book of Hit Records, der vi faktisk hamnet på 350 førsteplass av de mest suksessfulle bandene I Englands historie. Å, fy, det rakker. Lukter ful. Men Jesper Odelberg, som reporter her hos oss, Han har jo også startet sitt eget boyband nå, som kaller seg for Boys on Wheels. Sånn ser de ut. Ja. Tror du Jesper og gjengene hans har potensiale til å slå igjennom I utlandet, eller? Jeg kan ikke se hvorfor ikke. Nei, du kan ikke det? Nei, jeg synes det så toppet. Ja? Ja. Men tror du unge jentene kommer til å dåne når de ser dette her? Ja, hvorfor ikke? Ja, for altså, du kjenner jo bransjen. Jeg kjenner bransjen. Mm. Det viktig å ha liksom det lille ekstra, en edge liksom. Og de har jo helt klart, de har jo stolen. Ja, ja. Helt klart. Men Jesper jo veldig spent på boyband-livet. Hvordan var det I boyband-livet egentlig? Var det? Det dessverre mye mer arbeid enn man tror da. Hvis man går inn for å ha det bare fest og moro, så har du ikke så mye tid til det. Nei. Men det jo gøy da, så klager du ikke. Ja, da, men dere fikk jo igjen for strevet, I og med at dere ble 364. Mest populære band I England. 351. 51. Bare. Men den frelsesplata jo ikke ja. Første gang du liksom har stilt opp I litt mer veldedige sammenhenger. Du laget jo og fremførte landslagssangen I sin tid, en fotballsang, som rett og slett het «Vi skal vinne». Hvordan gikk det med Norge etter det? Har du... Jeg synes ikke det har gått noe dårligere. Nei? Nei. Du kan ikke føle seg at den sangen gjorde at laget ble noe verre? Nei, overhovedet ikke. Jeg synes faktisk det har gått ganske bra, ja. Ja? Ja. Tror du det har noe med sangen å gjøre, eller? Absolutt ikke. Nei? Nei. Det godt at vi har begge veiene på jorda. Men dette med litt sånn veldedighet og sånne ting du kunne tenkt deg å fortsette med? Kunne du tenkt deg å, for eksempel å gi ut en faste lavensplat I samarbeid med Norske Sandredskvinnersforening eller noe? Ja, hvorfor ikke? Altså, jeg stiller jo på alt som kan hjelpe. Ja. Men Christian, du har jo litt å slekte på faren din, Stein Ingebretsen. Han var jo stjerne I Norge på 70-tallet. Ja. Han solgte mye plater, var med Grand Prix og litt av hvert. Vi kan se et klipp fra 1974 her, hvor han sammen med Ingrid Rypdal og framfører låta «Ha det bra». Vi ses I morgen. Klokken jo bare 4. Du har varme I ditt kjen. Kanskje har du en kopp kaffe. Hva med å be meg inn? Nei! Det var saker! Jeg synes vi ikke kan ha sånn sveis lenger, egentlig. Ja, egentlig. Mm. Holder han seg like godt som han gjorde, eller? Han hadde jo en hit som het Langt hår. Ja. Nå synger han Tynt hår, da. Han synger Tynt hår, ja. Han, ja, han... Kjører han den hockeyen enda, bare at det liksom ryggelys på toppen, eller? Nei, da. Det får han ikke lov til av oss. Nei, det skjønner jeg. Det bra. Tusen takk for at du kom, Christian Ingebrigtsen. Vi straks tilbake, og da får du se blant annet dette. Det virkelig mer enn folk tror mellom himmel og jord? Det har vår trendreporter Bodil prøvd å finne ut denne uka på Alternativmessen. Jeg har penger på bok. Jeg går I Gucci fra topp til tå. Men jeg lykkelig av den grunn? Noen ganger må man ta en pause fra showbiz-karusellen. Da kan det være lurt med en tur hit til Alternativmessen. Dette med reinkarnasjon. Tror du på det, Humbug?
Ja, det tror jeg. Jeg også. Ja, det godt det. Drar du noen damer til disse trommene? Der kommer mange mennesker, og der også en del damer iblant. Er det gøy å spille på disse uga-uga-instrumentene? Det synes jeg jo selv, det er. Det, for meg går det opp i en høyere enhet. Når vi nå snakker om trommer og felles energi, så kunne jeg sånn lige vise den indianske fredspipe. Hva pleier du å putte i den? Alminnelig tobakk. Du pleier ikke å putte noe annet enn som det er litt mer futt i da, i den pipa? Nei, slett ikke. Re, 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 ho. Re, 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 ho. Re, re, ho. Re, re, ho. Re, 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 ho. Har du levd før? Ja, det har jeg. Ja, har du? Ja. Du har tatt med deg kles... Det er ikke en trøst. Hjertelig velkommen til dere der hjemme. I USA rydder de fortsatt opp etter tornadoen Katrina, og her i Norge har FRP-ledelsen hendene fulle med å rydde opp etter en annen kvinnelig tornado, Eli Hagen, som traff Norge med full kraft denne uka. Eli Hagen har altså kommet med bok, og det har skapt sjokkbølger i området rundt Stortinget og Akersgata. Hun beskriver Høyre-leder Erna Solberg som en ufiks grå mus. Ja, mange synes jo dette er en støtende sammenligning, ikke minst husmusenes interesseorganisasjon Vi i Villa. De uttaler følgende. Vi finner oss faen ikke i å bli sammenlignet med Erna Solberg. Ok, det er kanskje noen av oss som ligner litt på henne, men å skjære alle over en kamp på denne måten er helt på trynet. Ja, jeg skulle selvfølgelig gjerne ha klin til med litt flere vitser om Eli Hagen, men hun kommer faktisk som gjest senere i sendingen, så jeg må prøve å holde meg til da. Kong Harald er jo ofte på reisefot, og stort sett så er han en verdig og god representant for Norge, men av og til så hender det at det glipper litt for han. Det skjedde dessverre da han var i London denne uka. Harald ble så begeistret for morgenkåpen han fikk utdelt på hotellet at han rett og slett ikke klarte å ta den av seg da han skulle gå ut på gata. Vi skal utenriks. Her om dagen tok Kofi Annan seg et avbrekk fra den hektiske hverdagen som generalsekretær i FN, og la turen innom et stand-up-show i Los Angeles for å se en av de folkekjære komikerne fra Seinfeld. Det endte slik. He's a nigger! He's a nigger! He's a nigger! Oh my god. A nigger, look, he's a nigger! Ja. Det er ikke lett å bekjempe rasisme når de svarte ikke tåler en spøk engang. Lars Lillo Stenberg og kona Andrine Sæther fikk denne uken medhold i rettssaken mot Se og Hør. De mener ukebladet ødela bryllupet deres. Se og Hør trykte bilder som ble tatt under parets utendørsbryllup på en holme på Tjøme, mot parets uttrykte ønske. Og det bildet fra festen som paret reagerte sterkest på er dette. Den siste tiden har Dagbladet satt fokus på karrierekvinner. En ny undersøkelse viser ifølge Dagbladet at kvinner med karriere er lykkeligere enn andre kvinner, og jammen har ikke avisen en gladsak om en lykkelig karrierekvinne på samme forside. Jeg solgte sex i 50 år. Ja, det er flott levert. Jakten på den mystiske lommemannen har pågått i hele høst. Nylig meldte Adresseavisen at lommemannen var sett i en svømmehall i Trøndelag. Hvis man skal stole på Adresseavisen i denne saken, så burde en arrestasjon være like rundt hjørnet. Denne uken ble den prestisjetunge Emmy-prisen delt ut i New York, og i år var den norske skuespilleren Kåre Conradi nominert. Jeg er ikke helt sikker på hva han var nominert for, men jeg regner med at det var i kategorien beste MMS-bilde av egen penis. Veronica Orderud skaper dårlig stemning igjen. Det vakte nemlig sterke reaksjoner da den drapsdømte dama var gjest i radioprogrammet P3 Mina i forrige uke og kom med følgende utsang. Lytt til P3, ellers dreper jeg deg. Ja, veldig moro.
Allerede dagen etter angret Veronica på P3-stuntet, og advokaten hennes sa at hun ser i ettertid at det ble veldig dumt. Men hun sa ikke noe om at hun angret på stuntet på Sørumsand. På fredag røk Tone Damli Åberge ut av Skal vi danse. Tone-fansen forbanna fordi det virker som dommerne trakk henne for ting hun har gjort utenfor dansegulvet. Trond Har sa nemlig at Tone skræva for mye. Det er dårlig gjort. Hun kan jo være god til å danse for det. Den siste uken har Dagbladet hatt en artikkelserie der de prøver å slå hull på myten om stressede karrierekvinner som sitter naglet fast i tidsklemma. Avisen hevder at kvinner med karriere er lykkeligere, mer selvsikre, i bedre form og slankere enn oss andre. Vi har fått besøk av Norges karrierekvinne nummer 1. Velkommen, Ellen Arnstad. Ja. Så det har blitt moro nå plutselig å være karrierekvinne. Ja, du vet, vi jenter vi ljuger bare om shopping, så... Det er vel sikkert sant, da, det alle disse jentene har sagt i Dagbladet. Ja, så du tror det? Ja. Ja. Det er jo bra at man har det fint, da. Veldig fint at vi har det fint. Ja, klart det. Men Dagbladet hevder altså at karrierekvinner er lykkeligere og har mer selvtillit. Men på tirsdag så fikk vi vite hvorfor da kom dette oppslaget. Ja. Karrierekvinner drikker som menn, og da selvsagt får man selvtillit og alle de andre egenskapene... På grunn av det, er du sånn som setter deg ned med en kasse rødvin og en god bok etter en hard arbeidsdag, eller? Så nippet i en kasse rødvin innimellom? Ja, ja. Nei, jeg tror ikke vi... Apropos det tempo vi må ha, så må vi drikke mye vann. Det er veldig fint. Vann har jeg lært. Det driver også karrieredamme med, for det har vi lest at vi skal drikke 1 liter om dagen, eller 2 liter om dagen, eller noe sånt. Ja, men har du inntrykk av at det er et forholdsvis høyt alkoholkonsum blant karrierekvinner, for alt andre? At de sitter liksom sånn sammen og drikker titt ofte. Ja, det drikkes mye i jobbsammenheng og sånt. Nei, jeg tror ikke det. Men Ellen, det er noe jeg må ta opp med deg, for da jeg gikk for å kjøpe Dagbladet på lørdag, så fikk jeg skikkelig sjokk, må jeg si, for jeg fikk denne kaldusjen midt i fleisen. Et stort bilde av deg som river i stykker et foto av mitt alter ego Tårnfrid. Ødela sveisen din? Ja, jeg ble veldig lei meg. Det var kanskje litt godt for meg, litt sånn vondt for deg, da. Ja, men har du noe imot meg, liksom? Jo... Nei, ja. Tårnfrid har jo vært en god venninne i veldig mange år, men... Ja. Kanskje jeg skal si det sånn at hun og jeg, vi er litt på kant, hun og jeg nå. Ja. Men du sier jo, Ellen, at Tårnfrid kan ha skremt kvinner fra å ta lederjobber. Er ikke det litt drøyt? Det skremte ikke meg, da. Nei. Men jeg tror nok kanskje at Tårnfrid på... Altså, det kvinner er redde for er jo nettopp kompromiss i forhold til familie og barn. Mm. Og det kan vi vel si at Tårnfrid har gjort. Det har vært et par kompromisser der. Du mener altså at det at jeg trakk kvinneklær på slutten av 90-tallet har gjort at en del kvinner...